Men det äldre lurer jeg på. Men da må jeg begynne med å si at jeg tror du tar feil hvis vi snakker om det fysisk aktivitet. Oh ja, for det aktivitet i en eldre institusjon kan dreie seg om at det er noe man opplever, tiltak man gjør, det kan være kunst, kultur, det kan være alt mulig annet. Det er ikke sånn at alt dette er trim for eldre. Nei, det er faktisk også å trim for hjernen, for eksempel. Det kan være quiz, det kan være andre ting som interesserer. Men hvem skal aktivisere dem? Det skal delvis de som jobber der ved at vi kan organisere det. For eksempel vet jo jeg at aktivitetsdosetten som brukes på noen av Stavanger sykehusene er en god metode for det, hvor man har ulike tiltak som gjøres, og det gjøres av de som jobber der. Men det er også viktig å si at vi har en stor ressurs i vårt samfunn, hvor vi kan ta med frivillige for å gjøre noen av aktivitetene. For eksempel så er det sånn å gå på gåtur. Kan godt tenkes at det særlig demente, som fortsatt er spreke i beina, har mye uro i kroppen, men ikke er mentalt helt til stede. Skal de frivillige få betalt, eller? Nei, frivillig er da faktisk at du bruker en frivillig ressurs som deltar. Da gjør du det frivillig, og da får du ikke betalt. Nei, de får ikke.